Thomas og jeg, ja, vi har hatt gleden av å være, ta en tur til Lisboa I år. I fjor var jo denne konferansen I Wien, og vi ga også da et liten resumé fra den konferansen. Og årets konferanse, den handlet altså om fra legemiddeldesign til behandlingssuksess, og med da vekt på hva egentlig av betydning for pasienten. Og denne titlen vel kanskje litt sånn, sier noe om egentlig denne konferansen som da arrangeres årlig. Det jo da europeisk sykehusfarmasi som da presenterer ulike, kan du si, fremtidige tjenester og hva som skjer innenfor sykehusfarmasien I Europa. Og det da tre dager fullspekket med foredrag og postere, utstillinger ikke minst, som viser da den store bredden innen sykehusfarmasien. I dag så tenkte vi at vi skulle bare si litt kort igjen hva egentlig EAHP og hva de jobber med. Og så vil foredraget vårt inneholde hovedsakelig to presentasjoner fra det vi kaller special interest group, altså spesial interessegrupper som i EAHP. Og så en liten smakebit fra andre aktuelle temaer fra konferansen. Det var mye rundt gentesting for å forebygge terapisvikt eller bivirkninger, og ulike da digitale løsninger I forhold til systemstøtte for legemiddelgjennomganger og automatisering. Vi var også innom dette med grønt sykehus. Det fokus på selvfølgelig håndtering av avfall og hvordan man kan redusere avtrykket I legemiddelområdet. Og ikke minst dette med kommunikasjon, hvordan man kommuniserer ut risikoer for eksempel. Og her var det mange gode eksempler kan du si, pandemikommunikasjonen som ble gitt. Men da setter vi I gang. Og selve EAHP, det jo en europeisk organisasjon som representerer da sykehusfarmasøyten I Europa. Fra 35 europeiske land, 23 000 sykehusfarmasøyter, og EAHP den har en representasjon både på europeisk og internasjonalt nivå. Og vi har jo da Norske sykehusfarmasøyters forening, som da den norske delen av organisasjonen, hvor Renate Renjor I Nord leder da NSF for oss da. EAHP de jobber veldig mye for å heve standarden innenfor sykehusfarmasipraksisen, og blant annet dette med å levere tjenester da, som øker verdien for pasienter, vel kanskje noe av det som gjennomgående hva man ønsker sykehusfarmasien skal være. Og det laget da statements, altså 44 statements, og dette rommer jo da målsetninger både for fra det regulatoriske, innkjøp og distribusjon av legemidler, produksjon av legemidler, klinisk farmasi og ikke minst pasientsikkerhet, og dette med utdanning og forskning. Og det sykehusfarmasien, det hele denne buketten av områder som sykehusfarmasien representerer. Disse spesialgruppene, det noe man setter ned fra tid til annen, hvor man da ser at det områder hvor man kan trenge en samlende utredning, eller at man trenger noen anbefalinger, hvor man da jobber I en periode I grupper, hvor man da gjerne resulterer I en eller annen form for rapport. Og de to gruppene vi skal nå gi litt status fra, det jo det som går på legemiddelfeil fra intensive enheter og automatisering av legemiddelhåndtering. Jeg skulle gjerne hatt Alma her til å si og presentere det hun gjorde I Lisboa. Her har det vært et stort arbeid hvor da det har resultert I det de kaller et veikart da, for å eliminere skade som kan unngås.
Alma kunne dessverre ikke bidra her I dag, men da får jeg prøve så godt jeg kan på vegne av henne. Dette jo da et arbeid som gjort I Europa nå, og man definerer jo da legemiddelfeil som enhver hendelse som kan forårsake eller føre til upassende medisinbruk eller pasientskade, og som da kan forebygges. Så dette her ting man faktisk da kan forebygge. Det slik man har definert legemiddelfeil. Og legemiddelfeilene, som vi kjenner dem, kan jo forekomme I hele pasientforløpet, altså fra forskrivning til istandgjøring, administrering og oppfølgingen av legemidlene. Hvorfor skal man ha fokus på dette her? Dette jo å minne oss på faktisk at det den mest vanlige feilen I sykehus, det at det gjøres feil I legemiddelhåndteringen. Og det utgjør hele en femtedel av alle avviksregistreringene, og vi vet det fører til betraktelig pasientskade. Og I USA har man jo da regnet ut at det cirka en legemiddelfeil per pasient per dag, og dødsfallene fra England, 12 000 dødsfall per år, det jo også slik vi på en måte oversetter det I forhold til den norske populasjonen da, med 1000. Som sagt så dette et arbeid som nå har resultert I en rapport som man kan finne ved å gå inn på denne lenken. Den var ferdig I mars, så det en veldig fersk, et veldig ferskt arbeid. Det da innhentet avviksmeldinger fra 32 land I Europa. Og her har man jo da hatt en analysegruppe som har gått inn og jobbet med dette materialet. Og det man ønsket å undersøke jo hva forekomsten av legemiddelfeil på intensivavdelingen var, hva deres årsakene eller medvirkende faktorer kunne være, og hvilke tiltak eller strategier man skal ha da for å forebygge dette. Så 10 europeiske land deltok I selve analysegruppen, og Alma jo da en av disse. De holdt på I et års tid og med månedlige møter, og da etter at man har samlet inn alle disse dataene, så ble det da kategorisert I type feil og rotårsak. Og sånn som jeg forstod, så det mye diskusjon som har skjedd underveis. I dette arbeidet. Og resultatene, det jo at man har eksempler her tatt fram for individuelle feil på forskrivningsområdet, istandgjøringsområdet og administreringsområdet, og hvordan det man kan du si, forebygge at det foregår denne type feil, både hvis vi tenker på forskrivning, altså dette med feil utregninger av for eksempel legemiddeldose, dette med forbytting av legemidler ved for eksempel dårlig merking eller forveksling, lookalike legemidler, og ved administrering, hvor man for eksempel forveksler infusjonshastigheter. Her må man jo se på systemnivået og de tiltakene de da kom med for å hindre legemiddelfeil på systemnivå, det delte de inn I 3 områder. Første område var på organisasjonsnivå, det å jobbe for en økt sikkerhetskultur, skape trygghet, at det finnes en ansvarlig for legemiddelsikkerheten. Og på individnivå, dette med å ha tilstrekkelige ressurser, ha godt kvalifisert personell, og ikke minst også kunne ta I bruk farmasøyter, både for tilberedning, men også I selve forskrivningsleddet I forhold til legemiddelsamstemming og legemiddelgjennomgangen, og dette med overvåkning av sikkerhetshendelser. Da. Når det gjelder de tekniske tiltakene, så ble det presisert at det veldig viktig at man har utstyr og kan du si, enheter som da
passer inn med arbeidsprosessene og oppgavene som helsepersonellet utfører. Og at det ikke tilstrekkelig å gjøre dette ved oppstart, men at man må overvåke dette også over tid for å se hvordan dette fungerer i praksis. Så dette her vel de tre områdene som vi kan i sum si felles tiltak, da, hvis man ser på det europeiske arbeidet her. Så det jo slik at dette med avviksmeldinger har jo styrker og svakheter. Vi kjenner til at både underrapportering og selvfølgelig man har en subjektiv tolkning av type feil, det svakhetene. Men styrkene her i dette arbeidet jo at hendelsene kom fra veldig mange ulike land, og at man har gjort en veldig grundig rotårsaksanalyse her. Så det kan man jo trekke fram som de store styrkene i denne rapporten, som sagt kan leses i sin helhet ved å gå inn på den lenken som ligger i presentasjonen. Det var jo også en presentasjon av en funksjon som nå har startet opp i Finland. Vi kan tenke at dette jo et av de tiltakene som blir foreslått, at man har en dedikert person som rett og slett en legemiddelsikkerhetsansvarlig farmasøyt i sykehuset. I Finland hadde de ansatt en slik funksjon i 2020, Medical Safety Officer kalte de denne personen, og her ble jo da jobben å kartlegge de interne avvikshåndteringsmeldingene, klassifisere de, analysere de individuelle feilene og risikovurdere det. Og ikke minst dette med ledelsesforankring en viktig del av dette arbeidet. Så videre ble det jo da jobbet med sikkerhetskultur og at man nå igangsetter ulike tiltaker og prosjekter da, for å forebygge disse feilene. Og blant annet dette med lukket legemiddelsløyfe ble jo fremhevet her som en av hovedtiltakene. Pluss det vi kanskje kjenner som læringsnotat, som også ble et resultat av disse nasjonale meldingene som i sin tid ble laget. Disse læringsnotatene ligger jo faktisk på direktoratets side enda, og like aktuelle, vil jeg si, i dag som den gangen de ble laget. Irland har jo også en lang tradisjon for å ha denne type funksjon i sykehusene sine, hvor man har et kontinuerlig overvåkning på dette med avvikshåndtering og forebygge denne type feil. Læring av feil vel egentlig det som stikkordet her. Da, Thomas. Ja, tusen takk. Skal du si litt om neste? Da skal jeg egentlig si litt om den neste special interest gruppen, som da Automated Medication Management, som en gruppe som jeg var med på, eller med på fortsatt, og som vi også hadde en liten status på i fjor. En litt overgang fra det Alma og den andre gruppen har, det går jo på det tekniske, at de tekniske løsningene var anbefalingen der med å overvåkes og testes, at man har kontroll på de løsningene som men det forutsetter jo også at man innfører elektroniske løsninger. Og der det jo litt spørsmål først. Skal man automatisere? Liksom det første spørsmålet. Og da det definitivt basert på forskning og det som har kommet, at ja, det skal vi. Da har vi blant annet den artikkelen her, som en systematisk gjennomgang, en review-artikkel, 48 studier, som viser da nytteverdien opp mot manuell dispensering da, eller administrasjonsmåter eller distribusjonsmåter, både på klinisk og økonomisk nytteverdi. Da. Så den verdt å gå gjennom og lese. Neste. Ja, her også litt om hvorfor man ønsker å automatisere, ikke nødvendigvis alltid bare på grunn av at det blir bedre
kvalitet, men også det opp mot bærekraft og ønske om å frigjøre mer ressurser direkte til pasientnære kliniske oppgaver. Og undersøkelser viser at det en veldig liten andel, det fra USA, som viser bare at 25% av tiden til apotekansatte brukes til pasientnære kliniske aktiviteter. Så målsettingen å øke den betydelig, og i Norge så ligger den blå andelen av kaka kanskje enda lavere, da, så vi har en vei å gå generelt. Målsetningen til den Special Interest Group-gruppen som jeg med på, det jo da kartlegge relevant forskning og praksis, utarbeide taksonomi, begreper og definisjoner. Det gikk vi gjennom litt på fjorårets møte. Og så har vi da hatt en kartlegging av status i Europa, som vi har sendt ut spørreskjemaer og fått noen svar tilbake igjen, så det tar jeg litt helt kort om. Og så er målsetningen også at vi skal lage et rammeverk og lage et enkelt type Excel-skjema som kan brukes til selvevalueringer i sykehus eller ulike organisasjoner i sykehusapotek. Neste. Og da hadde vi arrangert en liten symposie under konferansen, moderert av Don, som leder og jobber i Omnicell, som et firma som leverer noen løsninger. Og så har vi da et igjen som lederen her, da. Han en sykehusfarmasøyt kjent fra Valencien og nå Lille, da, som jobber mye med digitalisering på de sykehusene. Delta neste. Målsettingen jo her at vi skal lage et europeisk rammeverk, og vi veldig inspirert av det amerikanske som utarbeidet der, som jeg også presenterte sist, hvor målsettingen da å redusere bruk av manuelle prosesser og frigjøre tid til klinisk farmasi. Det også basert på HIMS-skalaen. Sykehus Østfold blant annet jo sertifisert til nivå 6, som en skala for å kartlegge digital modenhet på hele sykehuset, mens det rammeverket her jo da tenkt for sykehusapotek, som vi skal ha. Så vi ønsker å tilpasse og lage et for Europa. Neste. Og det jo ikke helt lett å bare ta den amerikanske løsningen og putte inn i Norge. Det amerikanske har et stort begrep der og viktig område som heter Pharmacy Enterprise. Den ikke like lett å oversette og bruke til Europa. Det går litt på hvordan systemen bygd opp, hvordan organiseringen og hvordan de ulike områdene i USA snakker med hverandre på digitaliseringen. Så det viktig også for oss å få fram hvordan menneskelige ressurser, HR, blir brukt, og hvordan prosjekter gjennomført, også dersom de ikke automatisering. Og så det viktig for oss å lage et system og et rammeverk som tilpasset de systemene som på markedet i Europa. Da. Neste. Så det vi har endt opp med fire komponenter. Automatisering, HR eller menneskelig allokasjon eller bruk av menneskelige ressurser. Continuum of care, mer flyten av behandling, også gjennom mellom sykehus, mellom ulike sykehusapotek og også gjennom ulike nivåer i helsevesenet. Da. Og også det på prosjektgjennomføring det fjerde elementet. Så har vi da satt opp for hvert enkelt av disse komponentene 5 til 6 områder, og prøvde å beskrive det i 5 ulike nivåer, da, fra 1 til 5, fra lav til høyt. Og da nivå 5, det kanskje nesten umulig å komme litt, men det da drømmesituasjonen, da. Og så jobber vi med å få fram noen nøkkeltall knyttet til disse. Da neste. Her bare et kort eksempel på presentasjonen, så var det gjennomgang av litt flere. Her da den distribusjonen som foregår i dag fra sentralt apotek og opp på avdelingene, kaller vi da inpatient dispensing. Det da av
av for eksempel perorale legemidler, ting som ikke skal istandgjøres eller noe, men som skal kun ut på avdeling. Og da liksom nivå 1 her ligger da på at under 10% er støttet opp med automatisering, og at de fleste ekspedisjonene er manuelt fremstilt da, eller plukket fram og sjekket visuelt. Og at man må sammenfatte tall knyttet til feil manuelt. Det er liksom det helt laveste nivået. Så neste. Og da er vi mer oppe på der vi ønsker å være, at det er et sted mellom tett opp til 80-90% av alt er automatisert. Bruk av varelagerroboter eller karuseller, og at medisinene er både plukket og gjort klart ved hjelp av strekkodeverifikasjon. Da. Og at det her, de tallene er knyttet til eventuelle feil, og potensielle feil er hentet da ut gjennom datainnsamling. Men at vi må ses på manuelt. Da. Men det her er da et arbeid som pågår. Målet er å lage en rapport før neste EAP. Og tilgjengeliggjøre da et enkelt verktøy som helseforetak og sykehusapotek kan bruke. Og det er et da verktøy for sykehusfarmasøyter til å evaluere og måle seg selv. Da. Også i arbeid knyttet til strategi for å kartlegge og identifisere satsingsområder. Så jeg har ikke tenkt på som en tilstrekkelig undersøkelse, og heller kanskje ikke nødvendigvis liksom si at det her er absolutt den beste praksisen. Så her har vi da prøvd å få litt innspill da fra de ulike landene. Noen hadde vist seg at de hadde hatt ganske gode kartlegging internt i sitt land. Neste. Og så var det da noen resultater fra undersøkelsen som var ganske spennende. Dette var jo sendt til hele Europa. Noen land hadde veldig dårlig med svar, noen hadde mer. Vi hadde faktisk ganske stort andel fra norske sykehusapotek. Jeg tror vi hadde 13 eller 14 svar. Jeg tror kanskje det var enda mer enn det også. Så det var veldig høy andel med tanke på at vi har noen veldig små apotek, så jeg tror det er de største som har svart. Så jeg ønsker å se om jeg kan og ha målsetting om å lage en liten oppsummeringsrapport på de norske svarene sammenlignet med de andre. Da. Det skal jeg prøve å få til i løpet av året det også. Neste. Men noen av de viktigste tingene som kom fram, det her gikk jo også litt på produksjon, bare for å kartlegge litt av hva slags type automatisering det er. Man får inntrykk på sånne konferanser at det er ekstremt mye automatisering. Veldig stor andel av de som har stand har utstyr knyttet til produksjon og automatisering. Men her viser det faktisk her da, at det er så mange som rundt 50% som ikke har noe system også for arbeidsflyten i produksjon. Type tilsvarende det vi har da med CMS i Norge, eller cytodose som noen hadde tidligere. Og ser jo også det at det er ikke så mange som faktisk planlegger å ta det i bruk heller da. Så det er litt overraskende når man ser det her da, at det er faktisk bare 20% av de som svarte som har gode systemer for workflow management technology. Neste. Og så er det et annet viktig poeng. Det er veldig vanskelig å innføre lukket legemiddelsløyfe og god digital legemiddelhåndtering hvis ikke man har et elektronisk kurvesystem eller medikasjonssystem i bunn. Da. Både, det var også spørsmål knyttet til elektronisk pasientjournal. Det her er jo da EMR, som er Electronic Medication Administration Record, som går kanskje mer på det vi kjenner tilsvarende den medikasjonsdelen i MetaVision. Og her ser vi da at det er jo faktisk her da så mange som er rundt 40% da, som ikke har denne type systemer. Og da er det vanskelig å innføre strekkodekontroll. Og at det er så få som,
jo da rundt 40% av sykehusene som har EMR, men ikke bruker strekkodekontroll. Og sånn som så vår del I Østfold, som har innført lukket legemiddelsløyfe, og har selvsagt da EMR, og bruker strekkode, så vi da blant, på den undersøkelsen blant de 7-8% av sykehusene som har over 75% av sengene dekket med lukket legemiddelsløyfe. Så det viser jo at det en stor vei å gå på mange sykehus. Vi får inntrykk av at noen veldig langt fremme, og det tror jeg de ulike land, som Nederland og kanskje Schweiz og par andre, og kommer også tilbake til eksempler fra Spania. Neste. Så det hvilken type teknologi det man bruker. Vi har prøvd å definere opp. Jeg hadde sist en gjennomgang på de ulike definisjonene på utstyr som kan brukes. Den første her, Multifunctional Central Pharmacy Unit hos robots, det jo da type de mer avanserte løsningene, som Synteco, Swisslog, blant annet. Og her ser vi at det ikke noe særlig mer enn 6% av 5-6% som bruker den type løsninger. Og så har vi den litt mer enkle varianten, Standalone High Speed Unit Dose Packagers, det jo da den løsningen tilsvarende Baxter og Torso og de vi kjenner godt til fra for eksempel Skien da. Det en litt høyere andel, og her bruker man også, det ganske likt på alle løsningene om de bruker det til endoser eller multidoser, som litt overraskende, synes jeg da, etter det de har svart i hvert fall. Så har vi den siste løsningen som mer enkeltstående maskiner for blisterpakking. Der beholder de da den originale emballasjen, men pakker pose over det. Så det også spennende å se at det ikke nødvendigvis så innmari høy andel her heller på automatisering. Neste. Overraskende, her da oppsummeringen. Det veldig store forskjeller mellom landene, naturlig nok. Mange sykehus har elektronisk forordning, og mange apotek foretrekker det vi kaller varelagerroboter med originalpakninger. Det det ganske mange som har, det visste jeg ikke her. Mange har kabinetter, tilsvarende det vi har på noen sykehus I Norge. En tredjedel av sykehusene har det. Og så ser vi at det for intravenøs produksjon, så det lite digitalisering og verktøy tatt I bruk. Og basert på de tallene som så det relativt liten på en måte modenhet I digitalisering I europeiske sykehus. Det en lang vei å gå I utgangspunktet. Neste. Men så det noen som får det til da. Og I fjor så var jeg så heldig å presentere litt hva vi har gjort I Østfold. Og det jo ganske likt. Men her var det da fra sykehus I Spania. Vi har vel inntrykk at Spania har satt seg ganske kraftig. De bygde mange sykehus samtidig, I hvert fall I mange regioner. Og har hatt sterkt fokus på digitalisering. De hadde veldig mye manuelle løsninger tidligere med klipping og dispensering nede I apoteket direkte til pasient. Så de har gjort ganske mye. Se på neste bilde også. Og det var kanskje et bilde som jeg satt igjen en del. Da. Jeg har jo sittet I utvalget med fremtidig apoteklov, eller fremtidig apotek. Og her ser vi da et outpatient tilsvarende da reseptekspedering for pasienter som har vært inne på poliklinikk, eller utskrevet fra sykehuset. Kanskje litt vel sterilt, men her det veldig mye fokus på automatisering og effektiv drift. Og rådgivningssituasjonene da, hvor man har her. Så her det ikke mye solkrem og andre ting for å finansiere reseptekspederingen. Men her det da utleveringen på en helt annen måte da. Neste. Ja, da det litt over til de generelle inntrykkene på konferansen. Ja, skal jeg ta over litt, Ranne? Det kan du gjøre.
Ja, det jo det som du har sagt nå, dette her med automatisering, det jo veldig mye fokus på, både I forhold til utstillingene og I og for seg eksempler fra enkeltsykehus. Og så så vi da fra undersøkelsen at det ikke så utbredt som det vi kanskje ofte har inntrykk av, men det veldig mange som har planer, det kan man vel si. Og her fra Tyskland så har man jo en enorm satsning nå de neste årene. På nettopp det å kunne digitalisere de tyske sykehusene, både I forhold til innføring av elektroniske kurvesystem, det å ta I bruk skanningskontroller, slik vi gjør I lukket legemiddelsløyfe, og samstemmingsverktøy, automatisering, dette med e-resept og elektronisk produktinformasjon, liksom noen av disse punktene som da satsingsområder I Tyskland spesielt, men som vi kjenner selvfølgelig til I nasjonal sammenheng også. Jeg vil jo si at I Norge så har vi jo kommet et stykke på vei I forhold til dette med både elektroniske kurver som nå oppe og går I alle våre regioner, og også dette med skanningskontroll som har nå startet opp I noen sykehus. Det kan vi jo si litt mer om etter hvert. Men Tyskland I hvert fall et av de store landene nå som nå går all in I forhold til å nasjonalt ta et tak. Det jeg sa også innledningsvis jo at dette med persontilpasset legemiddelbehandling var det jo fokus på gjennom konferansen. Dette med gentesting for å optimalisere en legemiddelbehandling jo viktig, og det blir jo pekt på I et av foredragene at man må jo se på også dette her som et supplement da til det man må gjøre I aller første omgang. Dette her med samstemming av legemiddellister, det med legemiddelgjennomgang som særs viktig, men at gentesting et supplement der hvor man har da en terapisvikt eller at man også har bivirkninger. Og så det selvfølgelig alltid et spørsmål om man skal gjøre ting I forkant for å kunne forebygge eller si noe om hvordan en pasient vil kunne ha, hva skal jeg si, nytte av denne legemiddelbehandlingen. Og her ble det jo pekt på hvem det som kan bestille for eksempel en slik gentest. Det ulike reguleringer I de ulike landene, men stort sett så det jo vært leger som har kunnet bestille denne type tester. Og hvilke rutiner det som da skal settes I gang I en institusjon? Hvilke pasienter bør man gjøre disse testene på? Og ikke minst, har man kunnskap da til å analysere og svare ut hva disse testene vil si egentlig, ikke sant? Og her ble jo igjen farmasøytene pekt på at dette et område som man kanskje kan tenke at farmasøyter bør engasjere seg inn I, fordi vi har en grunnkunnskap som kan bistå her. Så aktuelle pasientgrupper jo da innenfor depresjon, astma, diabetes, migrene, arytmi, schizofreni og reumatoid artritt ble jo pekt på av pasientgruppene her. Så både dette med terapisvikt, altså dosjusteringer, bytte av legemidler og ikke minst også for bivirkningssiden, dette med dosereduksjon og alternativ behandling, det var I fokus. Vi har jo snakket mye om elektronisk verifisering av legemidlene I klargjøring av administrasjonsfasen når det gjelder lukket legemiddelsløyfe. Men dette med systemstøtte I legemiddelforordningsfasen, det jo også nå kommet mer og mer fram som et behov, og ikke minst at man også kan ha elektroniske støttesystemer for dette her. Og eksemplene fra Løven ga oss igjen et veldig bra innblikk I hvordan dette kan øke effektiviteten av legemiddelgjennomganger. At man får sett på flere pasienter, og at man finner ikke minst de riktige pasientene som trenger en monitorering av legemiddelbehandlingen sin.
Det finnes også systemstøtte for tilberedning som ble presentert av en poster her fra Løven, også samme sted. Så det vel Løven vi også skuler til når det gjelder det kliniske arbeidet rundt det å få elektroniske støttesystemer for legemiddelgjennomganger da. Ellers så det jo spennende å se på dette med lukket legemiddelsløyfe. Det jo barcode-scanning, altså i form av å bruke en dose med elektronisk identifiserbare ID-er. Men det som nå trer fram i Danmark jo bruk av multidose i sykehus. Og der snakket jeg med dem fra Odense. De har allerede nå startet opp i eksisterende sykehus og leverer multidose til enkelte avdelinger. Og per nå så sa de at dette fungerte veldig bra, så jeg tror vi skal ta oss en tur til Odense for å se videre på hvordan det fungerer. Vi har jo valgt endosekonseptet stort sett i Norge. Og så det også lukket legemiddelsløyfe ved bruk av legemiddelkabinettløsninger, som selvfølgelig en annen mulighet som vi har vurdert i Norge, men som vi kanskje har landet mer bort fra, i hvert fall i det store og det hele. Det et par eksempler til i forhold til posteret som ble presentert, og ikke minst dette her med cyberangrep som de hadde opplevd i Barcelona. Der har de jo, som dere ser, digitalisert og gjort veldig mye i de spanske sykehusene etter hvert, og de opplevde da et cyberangrep som gjorde at man nå måtte fram med papirene igjen. Så det å tenke gjennom hvilke løsninger den har ved sånne type driftsstans, hvordan man skal kommunisere og hvordan vi i hele tatt forberedt, det vel kanskje også konklusjonen må være i denne digitaliseringsutviklingen da.